Den perfekte sommerårstida med perfekt varme, spesielt i Oslo, har endelig kommet. Og her er selvfølgelig sesongen hvor det er best å sitte inne og game. Ja, ja. Men uansett, hjertelig god min kanal. Mitt navn er Fredrik Nordvind, og i dag så har jeg en spennende video til dere. Det begynner å bli veldig mange som er utrolig flinke å bygge i Fortnite, men plutselig så blir jeg outplayed. Og hvordan det skjedde, det får dere få se. Yo, hallo kompis, og hjertelig velkommen tilbake til en ny Fortnite-video på min kanal. Det skal du hjertelig være, skal vi se. Jeg har spottet her en Legendary Desert Eagle, eller jeg vet ikke om hengen helt der. Eller var ikke det? Det var faktisk en Double Pistol, det nye våpenet. Eller det nye våpenet er egentlig drømme om, men det driter vi. Det her er også nytt våpen. Skjold, det er alt for lille. Sweet. Det var to skudde. Det var ikke noe flere. Det var superlig godt. Skal vi se. Jeg føler meg sykelig som James Bond, egentlig, mener jeg. Sorry. Beklager. Skal jeg si beklager? Jeg vet ikke, jeg har ikke lyst til å beklage for at jeg drepte gøy, for at jeg har lyst til å drepte gøy, for jeg er så fin i det gamet her. Men... Beklager. Det var med meningen. Hahaha! Åh, en blå takk, hvis dere så oppe det. Det er selv sykt oppe her. Wow! Wow! At jeg faktisk ikke trappet ned. Jesus. Jeg tror jeg var for rask. Jeg tror jeg var for rask ut der. Men herregud, jeg har faktisk overlevd det der. Det er faktisk veldig sykt å overleve det der. Det der, og så har jeg døva på det der. Hvis jeg har vært i en situasjon han var i, så har jeg seriøst kommet til å klikke, altså. Da er jeg om det å... Jeg skal ikke si det. Det er veldig stygt ord, egentlig. Jeg vil ikke si stygt ord. Six and a half hours later. Så nå er jeg rundt 350 materialer, som er seriøst midt i blinken. Der, woo! Kan vi ta en 360. Og så skal vi ta og se. Så skal vi ta og se om det er faktisk folk som tør å utfordre. Det er jo det jeg søker her nå. Jeg søker utfordrere. Dem der, vet jeg hvor det kommer fra. Dem der. Jeg vet det er litt dytt å komme fra. Du kan se til det, men det var en plikk, hopp, hopp, hopp. Det er så sykt det der. Det er så sykt, det er peakshooten som jeg bare øver meg på. Oi, ja. Ok, skal vi se. Skal vi se, du har jo ny våpen, du kompis. Og det er ganske galt for å ta den. Skal vi se den da. Så jeg bare får tak i det. Der bytter jeg ut den. Åh, du vil hit, du. Aha. Hvor står den? Æsj, så bommer jeg. Og så bommer jeg. Kødde du. Og så bommer jeg på den der. Det er svagt, ass. Det er seriøst sykt svagt. Åh, kødde du med meg. Det var liksom 8 der, det liker jeg, ass. Plutselig tar han 8, liksom. Men nå trenger jeg seriøst noe meds her, ass. Nå trenger jeg helt seriøst noe meds, ass. Fy flate. Altså, jeg overlever ikke et gang jeg er. De kommer jo fort som jeg får, vet du, at det er jo ikke mulig for meg nesten med deler. Ok, 8 kills i alle fall, 22 spiller jeg igjen. Ja, det er jo... Ja, på treet, vil jeg si. Kunne jeg gjort dårligere, så absolutt. Men at jeg virkelig har overlevd at det kommer folk etter folk etter folk etter folk, det er... Ja, det er greit. Det er fint.
Ok, har vi en til? Har vi en siste? Eller har vi en som var her? Åh, syke, vi har alt for en dunna. Vi har alt for en dunna. Ok, det her tror jeg kommer til å... Ok, det her skal bli spennende. Vi er seriøst alt for en dunna sirkelen. S25 HP. Det er en fyr rett foran meg. Hvordan skal det her gå? Det er spørsmålet. Åh, den kommer fort over død. Den kommer ille fort. Altså, jeg kan faktisk ikke fighte når jeg skal overleve det her. Jeg kan ikke, altså jeg ble skuttet, så jeg sa det med døden, og jeg har ikke tid til å bruke 10 sekunder på å melde opp, eller vet du. Og skjevhjøen da, skjevhjøen. Kommer etter, ikke langs. Han gikk langs denne fyren der. Der vet du, han er borte i... Fatal Fields, alright. Supert. Da kan vi kjøre for tannet to, beveger meg bare litt ned i sideways. Zonen er litt unna, vi har 2 minutter igjen. Jeg er god til det, altså. Det vil jeg virkelig si. Kanskje han har noe skjold som jeg kan ta, men da må jeg spille veldig safe her, altså. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Jeg kan treffe deg, kan ikke jeg, kompis? Ah. Og så er vi så snødd. Skal vi se. Så bare treffe han der. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Og så, kom igjen nå! Jeg vil ha ut han der! Der vet du, nydelig. Nei, det fungerte jo ikke deltatt. Det fungerte jo ikke. Kødde med meg. Ble jeg seriøst outplayet av meg av mitt eget spill? Det ble jeg vet du, han der var faen meg flink ass. Han der outplayet meg på mitt eget spill. Nice. Det der skal jeg ha respekt for å komme opp til buss. Men! På en eller annen måte så klarer jeg alltid å vinne tilbake. Nei, men så seriøst så sa det der var faktisk ganske bra spilt av en. Det skal han lure meg om, det var ganske dårlig spilt av meg også, men jeg skal ikke si, eller jeg skal ikke klage noe mer på det egentlig. Han fant litt andre metoder som jeg ikke så egentlig. Sånn ellers så var det faktisk veldig bra spilt av en, siden at jeg var bedre! Oh boy! Hør han fyren da. Hør han sprayet. Det er garantert med drumrollen. Fy flott, jeg vet ikke hvorfor, men egentlig så liker jeg våpenet sånn helt midt på treet. Eller akkurat det her zoomen snart av meg. Nei, jeg tror ikke jeg liker det ikke vel. Jeg skjønner ikke hvorfor du bruker en... Ja, ok, greit. Men er det seriøst ingen som har noe meds, eller? Det var jo seriøst ingen i hele verden som har meds. Altså, jeg har egentlig ikke så veldig lyst på Rocket Launcher heller, men siden ingen har meds eller noe som helst, så er det egentlig bare det som er minnes uke der. Kan jo bruke den, det er mye mer enklere på en måte. Her er jo sopp, men det hjelper ikke så mye det. Ok, så det er 3 spillere igjen. Jeg vet ikke hvorfor går ene med. Om den andre er i tårnet der, det har jeg ingen annen sannelse om. Vi kan i hvert fall se om vi klarer å få den ut. Hvis ikke så kan det godt være at den er bak meg, for det bruker alltid være at han er bak meg. Ja, vi har den her, vet du. Vi har den her. Han her fyren ser litt ruttet, ass. Han her fyren ser hvordan han gjør, at han vet veldig godt om det. Helt til det der skjedde, så det ble litt småfeil. Men hvorfor går den andre veien? Hallo? Det der er så tull, ass.
Og jeg har jo ikke muligheter igjen for å komme meg videre bort dit. Med mindre jeg er sånn her, ja. Jeg traff den i alle fall da. Og nå har jeg ikke noe mer som det er. Kan ikke du bare, kan ikke du bare pike eller noe sånt der? Hvorfor i alle dager utsatte han seg for å gå mot dit? Når jeg hadde fire opp igjen? Og hvorfor går han ned? Han datte ned sikkert da. Nei, jeg aner ikke. Men fire opp igjen, seriøst, det der... Jeg har vært seriøst kake der, ass, potetmos. Sånn seriøst, det er virkelig klart det der, det er seriøst sykt, ass. Nei, i hvert fall, jeg håper virkelig at du likte videoen. Håper at du likte alt det tullet mitt, og så får du ta legge igjen en... to tommel opp, du får ta legge igjen en kommentar i kommentarfeltet, og så får du gjerne å abonner på kanalen min, så snakkes vi for noen klokka. Når klokka 10, og når jeg begynner å dra til jobb, og så er det hjem før klokka 10, 11, 12 i kveld. Vi får se hvor lang tid jeg tar å vaske den kjøkkenet. Så snakkes vi, ok? Ha det bra.